President. Først vil jeg bare uttrykke glede over at statsråden kunne vise til at jeg for så vidt også leste på en nettside i dag at nå er det noen saker som blir fulgt opp i rettsapparatet, og alt tyder på at EFTA-domstolen også blir involvert gjennom en slik behandling, og at det kan avklare den usikkerheten vi fremdeles måtte ha om hva som er det juridisk riktige her. Det er veldig bra. Ellers så må jeg si at debatten har jo vært ganske forutsigbart. Det er ganske kjente holdninger, og det er spennende å høre hvordan alt ville vært annerledes hvis bare. Det er mange som har klare konklusjoner på hva som hadde skjedd dersom det som ikke har skjedd, skjedde. Det er jo en artig kunnskap, men det får vi se etter hvert. Jeg har bare lyst til å minne om at når det gjelder Riksadvokatens involvering, så har altså Riksadvokaten et selvstendig ansvar for å følge med på hva som skjer, og ha tilgang til det. Så det er noe sånn. Nå ser jeg også at den setter Riksadvokaten er aktiv i forhold til det. Så til de to forslagene som er fremmet. Forslaget fra SV er vanskelig å forholde seg til, fordi at det inneholder altså at Stortinget skal nedsette et panel og gi de mandat til å gå inn i andre sammenhenger som Stortinget ikke har noe med. Det er underlig. Det er altså regjeringen som har oppnevnt granskingsutvalget, og så skulle vi nå oppnevne et panel som kunne gå inn i det arbeidet, eller i interne arbeidsformer i departement og etat. Det blir rart, selv om jeg skjønner for så vidt intensjonen i forslaget. Det blir i hvert fall vanskelig å støtte. Så har vi snakket litt i salen, og jeg kan i hvert fall si at på vegne av Senterpartiet, Kristelig Folkeparti, Venstre, FRP, uavhengig representant og Høyre, så synes vi Moxnes i sitt forslag har en god og felles med oss intensjon. Nemlig at vi må gripe fatt i det som vi alle har sett, at det er store svakheter i systemet internt i NAV, og at det bør ses på. Men med bakgrunn i statsrådens veldig klare tilbakemelding til Moxnes i replikkutvekslingen, så mener vi, og det tenkte vi før denne replikkutvekslingen, og det er vanskelig å ta stilling til, kommisjon, utvalg, hvem som skal være med og så videre, men vi er trygge på at statsråden følger det opp og anbefaler eller anmoder da Moxnes om å gjøre det forslaget om til et oversendelsesforslag, for da vil i hvert fall alle de partiene støtte det. Men uten det så blir det vanskelig å støtte det. Det kunne være en fin måte å samles på i den saken som vi har felles interesse i. Og jeg vil også bare bekrefte at vi er flere som da kommer til å passe på at statsråden følger opp, så det skal ikke være noe så vil om det.